Vi er Natalia Molis. Kjære alle sammen, jeg heter Natalia. Kjære ordfører, kjære kulturhussjef, kjære alle venner av kulturen, kjære alle innbyggerne i Åsane, kjære alle i Bergen. Dette er jo en festdag, og det er dobbel glede, både som det har blitt sagt før meg, den lange veien hit, og ikke minst at vi er her fysisk. Og det gir meg sånn enorm glede av å se folk i øynene og anerkjenne at det er jo dette, det er jo dette dere, som vi lever for. Og det har jo vist oss denne siste tiden, hvor mye vi har savnet det å være sammen, og hvor viktig det er for mennesket. Et kulturhus er jo mye mer enn et hus. Et kulturhus er jo et hjerte. Et hjerte av en bydel, et hjerte av en bevegelse, et hjerte av et folk. Oss. Vi skal fylle den. Det skal vi. Jeg gleder meg til et bredt, ordentlig samarbeid mellom Vestland fylkeskommune, med Bergen kommune, med aktørene, med organisasjonene, med kunstnerne. Sammen skal vi fylle bygget slik at det faktisk er det hjertet som vi alle sammen trenger. Et bankende hjerte i en bydel som så sårt har lengta etter det. Jeg er veldig stolt av det samarbeidet vi har fått til. Noen kan tenke at det skulle kanskje bare mangle at vi tenker sammen. Vi tenker synergieffekter og tenker litt økonomi og tenker litt effektivitet. Men det er ikke bare det, dere. Det er nettopp gjennom dette med samarbeid at vi faktisk nå står i noe som er litt større enn det ville vært å være for oss. Mye av det vi gjør i vår hverdag er jo drevet av kjærlighet. Kjærlighet for de rundt oss, kjærlighet for opplevelser, kjærlighet etter å lengte, kjærlighet etter musikken, etter kunsten, etter å føle, kjærlighet etter det vi forstår, kjærlighet etter det vi ikke forstår, kjærlighet etter det å bli utfordret. Så la oss bruke anledningen sammen til å fylle bygget, til å minne oss på den siste tiden hvor viktig det er å samles felles. La oss bygge et lokalsamfunn, en lokalsamfunn som er basert på at alle får lov å være med, et lokalsamfunn som inkluderer alle, som åpner for alle, som integrerer alle på likt. Dette bygget skal være det. Sammen er vi sterke, sammen så skal vi, alle vi som sitter og står her, skal vi bygge sterke barn, sterke individer, som da også bidrar til en økt demokrati og et bedre land å leve i, rett og slett. Så det er ikke smått et slikt bygg som nå kommer på fote. Gratulerer Bergen kommune, gratulerer med dagen, gratulerer til Åsane, ikke minst, det var jammen på tide, beklager det tatt så lang tid. Men nå starter arbeidet nettopp med den flommen inn og flommen ut av den kjærligheten for vår bydel. Vi i Vestland fylkeskommune, vi er klar til å jobbe sammen. Vi er klar til å følge opp, og den 16. oktober skal vi også få lov å åpne vår videregående skole. Det gleder jeg meg veldig til, og jeg gleder meg veldig til en ordentlig omvisning om Kristian. Så på vegne av Vestland fylkeskommune, gratulerer med dagen!